Her gjennomføres et modellforsøk med sedimenter i et bekkeinntak. Masteroppgaven gjennomføres i samarbeid med Statkraft i Narvik. Formålet med denne modellen er at vi her har et inntak hvor de sliter med at inntaksbassenget samler opp mye sedimenter. Og dagens løsning er at de går inn med gravemaskin og graver ut. Vi prøver her å undersøke om vi kan finne en løsning hvor vi i stedet for spyler ut sedimentene ved hjelp av vann. Det praktiske arbeidet i vassdragslaboratoriet tiltrekker seg mange studenter. Og da valget sto mellom en master foran dataskjermen eller med vann og sand, var valget enkelt. Den tidligere snekkeren har til og med bygd modellen selv. Bygget selv, så det har tatt veldig lang tid, men vært gøy og mye utfordringer. Hva er kapasiteten til området her før det blir å skje noe her? Vannet begynte å fosse allerede i 1910. Det hydrauliske laboratoriet ved NTNU i dagens form har eksistert siden 60-tallet, og mye av den mest anerkjente vannkraftteknologien er utviklet nettopp her. Gjennom tiende så har det hele tiden her vært forsket på sedimentteknologi. Internasjonalt så er det et stort problem at det er så mye sand, silt, grus og stein i vannet at det er vanskelig å bygge vannkraftinntak. Fagmiljøet rundt laboratoriet her har hele tiden vært aktive innenfor det å utvikle nye løsninger for å fjerne sedimenter fra inntaksmagasin til kraftverk. Og flere av de løsningene som brukes ute i verden i dag er utviklet her på laboratoriet i Trondheim. I dag er laboratoriet det største i sitt slag i Norden og gjennomfører forskning for både nasjonale og internasjonale aktører. The laboratory is very well equipped and it's a huge space. We have lots of space for hydraulic models, for scale model studies, but we also have flumes as can be seen in the background there for basic research applications. So it's very well equipped and we have very good instrumentation also for field works, which is very important for complementary experiments like from the lab scale to the field scale. Vannet skrus på og forsøket er i gang. Forskningen handler om å finne ut hva som skal til for at en varegrind på et vannkraftverk blir rent. Her bidrar to masterstudenter inn i et doktorgradsarbeid. For meg har det vært helt topp. Både, jeg hadde aldri kommet så langt som vi har gjort med de to. Pluss at det er veldig, veldig mye morsommere. Dette instrumentet er utviklet av studenter ved NTNU. Det måler hvor mye drivgods som setter seg fast i varegrinja, og det har bidratt positivt inn i dokumentasjonsarbeidet. Mye klatring, drittarbeid og tålmodighet skal til for å bringe vassdragsteknologien videre, men studentene nyter hvert sekund. Det er veldig gøy da, å kunne løpe rundt og snekre og sage og hamre og spyle rundt med vann og alt mulig rart. Og ha det som en mastergrad, det er helt topp. Denne store modellen er laget på oppdrag for kraftselskapet Sira Kvina. De ønsker å finne ut om flomløpet og bunntappeløpet i vassdraget hadde tilstrekkelig kapasitet, og da var det naturlig å spørre NTNU om hjelp. Her på NTNU er jo det fremste fagmiljøet som vi har, og det var naturlig. Vi har også bygd en modell for 30 år siden her, på samme laboratorier. Men her har vi beste forutsetningene til å få bygd opp en modell i rett skala. Vassdragslaboratoriet har en inndørs elv. Den ble nylig innviet av energiminister Ola Borten Moe, og renna er både unik og kostbar. En renna er så spesielt fordi den kan tiltes om 14%. Såpass at vi kan undersøke sedimenttransport under veldig bratte forhold. Den er ganske enestående i Europa, spesielt på den måten at det er så bratt tilpart. I tillegg kan vi resirkulere fine sedimenter. Det er jeg som må sitte igjen med møkkajobben. Aktiviteten ved laboratoriet er rekordstor for tida. Her gjennomføres kommersielle oppdrag for vannkraftbransjen, men også grunnforskning. Etter en bølgedal på et par tiår har pendelen snudd. Nå har NTNU ambisjoner om å få med flere aktører inn i det anerkjente miljøet ved det hydrauliske laboratoriet. Vi ser at aktiviteten øker både innenfor utdanning og også innenfor anvendt forskning. Og vi har i dag et betydelig antall
kommersielle oppdrag for vannkraftbransjen, både i Norge, Norden og også i andre land. Det betyr at her er en oppdragsmengde på anvendt forskning som burde etter hvert gjøre det interessant for SINTEF å komme tilbake med vassdragsforskning. Og fra NTNUs side så ønsker jeg meg SINTEF hjertelig velkommen inn i dette fagmiljøet her, og vi håper at vi sammen kan videreutvikle dette laboratoriet til noe som er enda større og bedre enn det det er i dag.